Jeg lever i et samfunn hvor frihet en fjern drøm, og undertrykkelse den eneste virkeligheten jeg kjenner. Hver dag våkner jeg opp til skrikene fra teleskjermen, og følelsen av å bli jaktet av storebror. Det ingen privatliv, ingen ærlighet, bare løgner og forvrengte realiteter. Vi minner om innetid. Husk at storebror alltid ser på. Konspirasjonsteorier florerer i samfunnet, men det er umulig å vite hva som er sant og hva som er falskt. Bombingen i Eurasia var vellykket. Noen sier at partiet har skapt en kunstig fiende for å opprettholde kontroll og frykt blant massene. Andre hevder at det ikke finnes noe krig i det hele tatt, og at den evige krigen er en ren oppfinnelse for å rettferdiggjøre partiets undertrykkende regime. I dette samfunnet er det ikke lenger noe klar forskjell mellom konspirasjonsteorier og virkeligheten. Sannheten er så forvrengt og undertrykt at det eneste vi kan stole på er vår egen tvil og usikkerhet. Det er en verden der fortiden alltid omskrives, og fremtiden er uforutsigbar og skremmende.